Takk, president. Helsepersonell det er en av de viktigste innsatsfaktorene i helsetjenesten. Faktisk så utgjør folk omtrent 2/3 av den samlede ressursinnsatsen i helsetjenesten. I årene fremover så er det heldigvis sånn at vi lever lenger. Det betyr også at det er flere som også vil trenge hjelp fra den kommunale helse- og omsorgstjenesten. Og det er derfor viktig også at vi sørger for at vi rekrutterer mer helsepersonell, men ikke minst at vi også tar vare på de dyktige folkene som jobber i sektoren i dag. Derfor er jeg enig også med forslagstillerne i at det er problemer vi fortsatt er nødt til å ta tak i, men jeg mener at det også er godt ivaretatt av mange av de initiativene som regjeringen har tatt eller allerede har varslet. La meg nevne noen eksempler. Gjennom Kompetanseløft 2025 så er det etablert samarbeidsforum som spesielt skal jobbe med sykepleiere og helsefagarbeidere. Kompetanseløftet har flere tiltak for hvordan vi skal sikre mer heltid, mindre vikarbruk og behold og rekruttere ansatte i tjenestene. Her har man for eksempel gode mentorordninger som kan være nyttige, og vi ser allerede at det er flere kommuner som får støtte til å gjennomføre det, nettopp gjennom Kompetanseløft 2025. Praksisordningene er også nødt til å bli bedre. Derfor så har også regjeringen opprettet en praksispilotordning gjennom Diku, som omfatter også samarbeid med både små og store kommuner. Vi trenger flere fleksible utdanningstilbud, og derfor så satses det også på det, men ikke minst er vi nødt til å sørge for at flere får muligheten til å fullføre videregående, og flere får muligheten også til å ta et nytt fagbrev, som vi også sikrer gjennom fullføringsreformen. President, det er stadig flere som også rapporterer om at de har psykiske helseutfordringer, og de som trenger hjelp, de skal få hjelp når de trenger det. Noe av det viktigste vi kan gjøre, det er å ta tak i små problemer før de vokser stor. Derfor så er kommunale lavterskeltilbud helt avgjørende. Flere kommuner og bydeler har nå på plass tilbud om rask psykisk helsehjelp. Det er vesentlig flere ansatte i den kommunale tjenesten for psykisk helse og rus, og det er innført en plikt for kommunene til å ha psykolog for å nevne noe. Det er noe av det som er viktig for å ta tak i små problemer før de vokser stor. Å innføre krav om kompetanse i kommunene har også vært viktig for å sørge for at de som trenger det tilbudet de skal ha, faktisk får det. Hvis vi ser også på utviklingen i antall årsverk, så er det også fra 2013 til 2019 gitt tilskudd til totalt 617 psykologstillinger i 384 kommuner og bydeler, og det er også en økning på 485 stillinger siden 2013. Og det er nær alle kommuner som også har psykologkompetanse på plass. Samtidig så må også denne økningen fortsette å øke, og jeg forventer selvfølgelig at kommunene følger opp de lovkravene som vi har satt i denne salen. Samtidig er det klart at det er noen rekrutteringsutfordringer som det må tas tak i, og jeg må også bare få si at jeg deler også Senterpartiet sin beskrivelse om at større fagmiljø kan gjøre at det også blir lettere å rekruttere. Jeg er også glad for at den erkjennelsen kommer nettopp fra Senterpartiet, som tvertimot ofte på den talerstolen her har sagt at det ikke blir noe lettere å rekruttere hvis man har et større fagmiljø i en kommune, for eksempel. Jeg synes også representanten Moflag viste også godt til den problembeskrivelsen med i mange kommuner med at man etter hvert også vil få 1-1 i antall yrkesaktive og pensjonister, som gjør også at det kan være nødvendig å se på tiltak for å sørge for at den trenden snus. Det er også en rekke rekrutteringsutfordringer, for eksempel med at kommuner heller ikke tilbyr hele faste stillinger. Så når representanten Moflag også peker på hva vi tilbyr og hva vi krever, så er det jo også fristende å stille spørsmålet hvem det er som styrer de her kommunene som også tilbyr de her 50% stillingene. Jeg mener også at kommunene må ta et mye større ansvar for at man også sørger for at man faktisk får folk som jobber heltid, noe som vi også sørger for å ta tak i blant annet med Kompetanseløft 2025, og ønsker å sørge for at flere jobber heltid og har også faste stillinger. Så håper jeg også at vi klarer å legge til rette for at kommunene gjør det her, fremfor at vi også har vedtak fra Stortinget, som i stor grad også overstyrer hva kommunene selv skal gjøre og ta tak i.